I dette tipset skal du få se hvordan du kan bruke Microsoft Copilot I Edge til å automatisk lage et sammendrag av et stort PDF-dokument. Ja, nå kan du bruke AI-verktøyene fra Microsoft til å gjøre jobben enklere. Så ikke gå glipp av denne, følg med! Hei, og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du få se hvordan du kan bruke en av de mange nye AI-verktøyene til Microsoft. Microsoft har nemlig bygget inn Copilot direkte inn I nettleseren din. Til forskjell fra mange av de andre AI-løsningene, så denne gratis, så lenge du bruker Microsoft Edge. Og har du Microsoft 365, ja, da du ekstra heldig. Da kan du nemlig bruke bedriftsutgaven av den tøffe nettleseren til Microsoft. Den ekstra sikker og deler ikke informasjonen som du laster opp med AI-motoren. Så her kan du trygt bruke AI uten å måtte dele data med resten av verden. Som alltid det enkelt å få til selv, bare se her. Du kan begynne med å finne frem et PDF-dokument. Her har jeg funnet frem et PDF-dokument som passer perfekt til å teste AI på. Det et langt og innholdsrikt produktark som jeg gjerne vil få en oppsummering og et sammendrag på, så slipper jeg å lese hele dokumentet. Men før vi setter I gang med å utforske AI, så ta deg gjerne noen sekunder til å abonnere på YouTube-kanalen vår. Her får du ferske nyheter og tips hver eneste uke. Det viktig å få med seg at for at Microsoft Copilot I Edge skal kunne analysere dokumentet I nettleseren, ja, så må det åpnes, ja, du gjettet riktig, I nettleseren din. Bruker du Google Chrome, så kan du dra til Luxper, for denne har ikke noe AI enda. Ja, det litt surt, men fortvil ikke. Det enkelt å skifte til Microsoft Edge og få med deg alle favorittene dine. Så la oss kjøre på. Du kan starte med å høyreklikke på dokumentet ditt, slik som dette. Nå velger du Åpne fra menyen, og helt til sist så velger du Microsoft Edge. Og vipps, så har du fått opp hele PDF-dokumentet I nettleseren din. Stilig, ikke sant? Nå når dokumentet ligger klart I Microsoft Edge, det bare å be Copilot om å gi deg et kort sammendrag av informasjonen I produktarket. Klikk her på Copilot-ikonet som du finner øverst til høyre I Edge. Så skriver du følgende inn I prompt-vinduet. Gi meg et sammendrag av de viktigste punktene I PDF-dokumentet, ja, og så klikker du Send inn. Nå det bare å sitte og vente på at sammendraget dukker opp helt magisk. Jep, her kommer det! Som du kan se får du et kjapt, et godt sammendrag på noen få sekunder som gir deg en rask oppsummering av de viktigste punktene I dokumentet. Tøft, ikke sant? Når sammendraget klart kan du klikke her på ikonet og kopiere ut informasjonen og lim den inn I for eksempel Word, en e-post eller legge den til I Teams slik at du kan dele innholdet med andre I bedriften. Før muspekeren over resultatet så dukker denne lille menyen opp. Her velger du Kopier-knappen og limer teksten inn der du vil. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for I dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med ferske nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses I en annen video.